I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du kan bryte ned språkbarrierene i ditt klasserom. Det tre ting du trenger. Du trenger å kunne gå inn på denne siden her, som translatormicrosoft.com for å bruke tjenesten Translator. Du trenger OneNote i Windows 10-versjonen, og du trenger en god mikrofon. Og for å ta mikrofonen aller først, jeg bruker denne mikrofonen her, som en myggmikrofon. Som du kanskje ser, så har jeg på meg en bøyle, og denne kobler jeg til USB-inngangen på datamaskinen min. Det vil si at jeg alltid har med meg god lyd når jeg skal spille inn en forelesning som jeg automatisk oversetter til et annet språk. Så la oss se hvordan vi går fram. Aller først så går jeg til translatormicrosoft.com, og så trykker jeg på knappen som heter Start Conversation. Og så må jeg logge meg inn på denne tjenesten for at den skal fungere. Når jeg er logget inn, så må jeg skrive inn navnet mitt, og så må jeg velge å forklare datamaskinen hvilket språk jeg har tenkt å snakke. Og det gjør jeg her ved å trykke på denne drop-down-menyen som det står engelsk på nå. Blar meg fram til norsk bokmål, og så klikker jeg på den. Så trykker jeg på knappen Start Conversation. I installasjonsveilederen som følger må jeg huske på å si, som du ser på skjermen min nå, at jeg må gi tilgang til mikrofonen for programmet Translator. Så jeg trykker tillatt på det. Så trykker jeg Continue. Og her får jeg en forklaring av hva Presenter Mode er. Når jeg går på Presenter Mode, da er mikrofonen min alltid på, og jeg kan også velge å mute andre kursdeltagere, og så trykker jeg OK. Nå er jeg inne i programvaren, og nå kan jeg bare starte med å snakke. Men dette er jo ikke veldig interessant hvis jeg ikke klarer å dele det med andre. Og jeg kan dele det med å vise denne QR-koden som du ser nederst til høyre, men det jeg trenger disse fem bokstavene. De fem bokstavene trenger jeg å gi til de som skal delta i samtalen. Det kan man gjøre også på translatormicrosoft.com, at man skriver inn koden her, og så velger man hvilket språk man vil ha dette transkribert for. For døve så kan jo norsk være greit, men for de som ikke skjønner norsk, vil det være naturlig å gå her og velge et annet språk, for eksempel engelsk. Og så trykker de på Join Conversation for å komme inn og få en direkte transkripsjon oversatt til det språket mottakeren foretrekker. Hvis jeg går tilbake til foredragsholder, så kan jeg nå se en oversikt om de som melder seg inn i denne samtalen. Og vi kan også se hvilket språk de blir oversatt til. Og nå har jeg byttet over til mottakeren sin side, og her kan vi se at samtalen fortløpende blir oversatt til det språket mottakeren ønsker. Dette er jo en fantastisk teknologi, men nå skal jeg vise deg hvordan du kan bruke det enda bedre. Og det hvis vi går nå inn i appen som heter OneNote for Windows 10. Jeg går ned til venstre, skriver inn OneNote, og vær oppmerksom på at det finnes flere versjoner av OneNote på din datamaskin. Denne gangen skal du velge OneNote for Windows 10. Jeg nå inne i OneNote, og jeg går på fanen på toppen her som heter Visning. Der har vi fått en ny knapp som heter Direkte tekster. Og da trykker jeg på den knappen, og jeg får opp et vindu helt borte til høyre. Da skal jeg skrive inn den koden på fem bokstaver som vi lagde i Translator tidligere i videoen. Da limer jeg inn den koden, og så velger jeg hvilket språk jeg ønsker å delta i samtalen med. Her finnes det mange språk å velge mellom. Jeg velger engelsk og trykker Join. Det du nå vil se at tekstingen kommer opp på skjermen min borte til høyre. Men mens jeg snakker norsk, så oversettes dette da fortløpende til engelsk borte til høyre.
Denne konversasjonen blir etterpå lagret, og best av alt, den blir søkbar. Så hvis du husker foreleser nevnte et spesifikt ord, så kan du søke deg fram til det i ettertid. Hvis du ønsker å ta noe over i notatene dine her og nå, har du muligheten til å gå bort og trykke på pause. Det hvis du vil ta vare på et av notatene rett inn i notatene dine, kan du enten bare dra det merket overrådet over, eller så kan du ta Ctrl-C og så ta Ctrl-V inn i selve dokumentet. Og når du har fått ut det du skal ta vare på, trykker du på Resume, og transkripsjonen bare fortsetter. Du har også muligheten her til å gå inn og gjøre om størrelsen på skriften. Du har også muligheten til å gå inn for eksempel og gule ut områder som du synes viktig på et tidspunkt. Hele denne samtalen blir automatisk lagret. Hvis du vil se på, så kan man gå ned på dette tannhjulet helt nederst, og så kan man se på Save. Men det også ikke nødvendig, for denne konversasjonen blir automatisk lagret. Og etter at vi ferdig med forelesningen eller undervisningen, så kan man gå over til et nytt faneark du har automatisk fått opprettet i OneNote, nemlig Transcripts. Hvis du trykker på den, så går du inn og så finner du en oversikt over transkripsjonen fra i dag. Min erfaring litt delt i forhold til når denne transkripsjonen blir tilgjengelig. Noen ganger har jeg opplevd at den blir tilgjengelig der og da, andre ganger har jeg opplevd at den blir ferdig og tilgjengelig etter du ferdig med samtalen, og noen ganger har jeg resten opplevd at han ikke kommer inn som han skal gjøre. Men til slutt, for å oppsummere, var ikke dette her en utrolig kul teknologi, der vi rett og slett kan tilgjengeliggjøre undervisningen for mange, mange flere, selv om det finnes en språkbarriere. Tipp topp, tommel opp for meg, fra meg i hvert fall.